Hvem vil meg anklage og for dommen drage hen til Sinai? Synden jeg bekjenner meg til Jesus vender, dermed er jeg fri. Møt meg da på Golgata, Jesus skal min sak antage. Hvem vil meg anklage? Hvem vil meg beskylde? Meg med angest fylle, for min synd på ny. Var jeg mot min vilje, synder forestille, som en torden sky. Jesus har gjort saken klar, han meg gir sin nådes fylde. Hvem vil meg beskylde? Hvem vil meg fordømme? Jesu blodet strømme senker jeg meg i. Gud for alle riker dømmer selv og sier, denne han er fri. Han er tod i Jesu blod, Satans synd og død må rømme. Hvem vil meg fordømme? Skal vi fortsette med å be sammen? Ja, Jesus, vil få lov å takke deg for at all anklage, for all synd og alle brist og alt som er imot deg i vårt kjød og i vårt liv, alt sammen, det rammet deg, Jesus, på korset. Og du har ikke glemt noe av alt det onde. Jeg takker deg, Gud, at det var du som gjorde det, at det var du som så etter at alt var med. Og at du, Jesus, ropte at det er fullbrakt. Og så ber Jesus om at disse dommene som der ble eksekvert og som ble fullbyrda, at det kan være vår faste grunn til frelse, som vi kan flykte til og ta vår tilflukt til, midt i at vi nettopp kjenner synda, nettopp kjenner svikt og brist, og kjenner at fristeren er ute etter oss hver dag. Men så har vi et sted hvor han har tapt, og hvor du har vunnet, Jesus. Og det var i vårt sted du gjorde det. Nå ber vi, Jesus, om å få møte deg i ordet. Vi ber om at du kommer til oss gjennom ordet, og at du taler med hver og en av oss. Og så har vi har stor forventning til deg, Jesus. Og vi ber, Jesus, at du gir oss ettersom du ser vi trenger. Amen. Den sangen som vi sang her nå rett før talen, den «En stille stund med Jesus», den står under bønn. Og det er sånn at teksten som vi har sett på, det er egentlig en tekst jeg ikke har blitt ferdig med siden forrige søndag. For da handler jo tekstene om Jesus som oppvekker døde. Og det var særlig teksten fra Johannes 11, hvor Jesus vekker opp Lazarus, som har stått for meg.
Og der møter vi på to plasser, I hvert fall som jeg har blitt minnet om, to plasser noe med bønn. Så en stille stund med Jesus, og hvor det jevner alt, så lyst og lett blir livet som før var mørkt og kaldt. Og så blir det tatt fram mange forskjellige konkrete hendelser, hvor nettopp dette med en stille stund med Jesus, hvordan det løsningen på det. Og vi skal lese da fra Johannes 11, fra vers 11. Og vi leser da helt fram til vers 46 i Jesu navn. Dette talte han, deretter sier han til dem, «Vår venn Lazarus sovnet inn, men jeg går for å vekke ham.» Disiplene sa da til ham, «Herre, hvis han sovnet inn, da blir han frisk igjen.» Jesus hadde talt om hans død, men de tenkte at han talte om vanlig søvn. Da sa Jesus rett ut til dem, «Lazarus død, og for deres skyld jeg glad at jeg ikke var der, for at dere skal tro. Men la oss gå til ham.» Thomas, som ble kalt tvilling, sa da til sine meddisipler, «La oss gå med, også vi, så vi kan dø sammen med ham.» Bare stanse her nå. Thomas sier jo det, for det jo bare kort tid siden de hadde prøvd å steine Jesus i samme område. Så vi kan dø sammen. Da når Jesus kom fram, fant han at Lazarus allerede hadde ligget 4 dager i graven. Betania ligger nær ved Jerusalem, omtrent 15 stadier borte, og mange av jødene var kommet til Martha og Maria for å trøste dem i sorgen over deres bror. Da Martha nå fikk høre at Jesus kom, gikk hun for å møte ham, men Maria satt hjemme i huset. Martha sa da til Jesus, «Herre, hadde du vært her, da var min bror ikke død. Men også nå vet jeg at det du ber Gud om, vil Gud gi deg.» Jesus sier til henne, «Din bror skal oppstå.» Martha sier til ham, «Jeg vet at han skal oppstå i oppstandelsen på den siste dag.» Jesus sa til henne, «Jeg oppstandelsen og livet. Den som tror på meg skal leve om han enn dør, og hver den som lever og tror på meg skal aldri i evighet dø. Tror du dette?» Hun sier til ham, «Ja, Herre, jeg tror at du Messias, Guds sønn, han som skal komme til verden.» Da hun hadde sagt dette, gikk hun og kalte i stillhet på sin søster Maria og sa, «Mesteren her og kaller på deg.» Da hun hørte det, sto hun fort opp og gikk til ham. Jesus var ennå ikke kommet inn i landsbyen, men var på det sted hvor Martha hadde møtt ham. Da nå de jødene som var hjemme hos Maria for å trøste henne, så at hun brått reiste seg og gikk ut, fulgte de etter. De tenkte at hun ville gå til graven for å gråte der. Da Maria kom dit hvor Jesus var og fikk se ham, falt hun ned for hans føtter og sa til ham, «Herre, hadde du vært her, da var min bror ikke død.» Da når Jesus så henne gråte, og så de jødene gråte som var kommet sammen med henne, ble han opprørt i sin ånd og rystet. Og han sa, «Hvor har dere lagt ham?» De sier til ham, «Herre, kom og se.» Jesus gråt. Jødene sa da, «Se hvor han elsket ham.» Men noen av dem sa, «Kunne ikke han som har åpnet den blindes øyne også ha gjort det slik at denne mannen ikke var død?» Jesus ble da igjen opprørt i sitt indre. Han kom til graven. Det var en hule, og en stein lå foran den. Jesus sier, «Ta steinen bort.» Martha, den døde søster, sier til ham, «Herre, han stinker allerede, for han har ligget der 4 dager.» Jesus sier til henne, «Sa jeg deg ikke at dersom du tror, skal du se Guds herlighet?» De tok da steinen bort. Jesus løftet sine øyne mot himmelen og sa, «Far,
jeg takker deg fordi du har hørt meg. Jeg visste jo at du alltid hører meg, men for folkets skyld som står omkring meg, sa jeg det, for at de skal tro at du har sendt meg. Og da han hadde sagt dette, ropte han med høy røst, Lazarus, kom ut! Da kom den døde ut, ombundet med liksvøp på føtter og hender, og om hans ansikt var bundet en svetteduk. Jesus sier til dem, løs ham og la ham gå. Mange av jødene som var kommet til Maria og hadde sett det han gjorde, trodde da på han. Men noen av dem gikk av sted til fariseerne og sa til dem hva Jesus hadde gjort. Like før teksten som vi leste her, så står det om at Martha og Maria sendte bud etter Jesus. Da sendte de et bud av gårde, og det lød sånn, det står i vers 3. Søstrene sendte noe bud til ham og sa, Herre, se, han som du elsker er syk. Aschenfeldt Hansen, jeg leste igjennom hva han skriver om dette, og da gjorde han oppmerksom på at vi skulle legge merke til at her står det ikke det, Herre, han som elsker deg er syk. Men det står her, Herre, se han som du elsker er syk. Nå kunne det hende at vi tenker som så, ja, det var et spesielt forhold imellom Lazarus og Jesus. Og det står at det, sånn menneskelig sett så hadde Jesus trøst og fortrolig samfunn med denne familien. Det står det. Men vi skal huske på det at Jesu kjærlighet, den er av en helt spesiell art. For Jesu kjærlighet, den er ikke egentlig avhengig av hvordan den er som han elsker. Jesu kjærlighet, den er ganske spesiell. Guds kjærlighet, den er helt spesiell. Han elsker fordi han elsker, fordi han er god. Ikke på grunn av den han elsker. Og det ble så stort for meg å se det at Bibelen lærer oss å kunne be på denne måten. Herre, se han som du elsker er syk. Og siden Jesu kjærlighet er så spesiell, denne agapekjærligheten, den som elsker uten grunn i oss, så er det egentlig sånn at da kan du sette inn hvilket som helst navn. Du kan sette inn ditt eget navn, eller du kan sette inn et annet menneskes navn som du tenker på, som er i nød, enten det er av åndelig art, det er syndnød, eller at det ikke er frelst, eller at du selv er i stor nød, så si det, Herre, se han som du elsker er syk. Det er så godt å få be sånn. Ikke måtte beskrive for Jesus alt hva han skal gjøre, alt hva han nå må sette i gang med av forskjellige ting, men bare ganske enkelt si det til Jesus, at han som du elsker er syk. Som du elsker. Og så får jeg lov å snakke med Jesus, snakke med han som elsker dem som ikke fortjener å bli elsket eller få omsorg, eller som ikke mennesker ville elske kanskje. Se, han som du elsker er syk. Tenk inn i ditt eget liv.
uansett hva det skulle være som du kommer opp i, så kjenner du deg syk innvendig. Så kjenner du på synden og på skrøpeligheten. Og så kunne få lov å si det. Og så er det sannhet i disse ordene, for jeg har lært å be sånn av Bibelen. Jeg har lært å be sånn av Guds eget ord. Herre, han som du elsker, er syk. Og det er sånn at selv om ikke jeg har sagt noe som helst til Jesus om hva han skal gjøre, så er det den største hjelp i denne bønnen. For det første så minner du deg selv om noe som er sant etter Guds ord. Og det er han som elsker. Så får hjertet rettet imot han som elsker. Og så kan du i tillegg begynne også å se Guds ord. Og så får du se det at det er jo han som har all makt, både i det synlige riket her på jord. Han styrer historiens gang. Og det er forutsagt i ordet hvordan ting skal gå. Så møter du han som den som regjerer i det åndelige riket, helt og fullt. Han har reist sin trone i himmelen, hørte vi fra Salme 103 her. Hans rike hersker over alle ting. Og så får du be til han, Herre, se han eller hun, eller jeg, som du elsker, er syk. Det var en god bønn å sende til Jesus. Og så skal du ikke miste motet om det går 4 dager før Jesus kommer, billedlig talt. For han elsker like mye. Det er ikke noe, det at han ikke griper inn så fort, det betyr ikke at han ikke har hørt, det betyr ikke at han ikke har omsorg for den nød du har lagt fram for han. Nei, det kan du være viss på, for hans kjærlighet, den er evig, uforandelig. Men han griper inn i sin tid og på sin måte, og det skal du få lov å hvile på, om ikke du har sett at noe har skjedd enda. Om du syns du har ventet lenge, så kan du i denne stund få lov å hvile i han som elsker, og som har hørt. Det er jo et veldig under vi blir vitne til her. I Johannes evangeliet så blir det beskrivet 7 av Jesu undere, og det her er det 7. og det siste, og vi må vel si det største. Det største undere. Vekke opp en som er vært død og ligge i graven i 4 dager. Nå er det sånn at alle Jesu under og tegn, de har på en måte en ytre side, og de har en skjult åndelig side. Og vi har nok en tendens til å enten forherlige det ene eller forherlige det andre, og så forakter vi det motsatte. Det skulle vi ikke gjøre. Vi skulle se på disse undrenes herlighet, både i den ytre sida ved det, men også den indre åndelige sida. For jeg tenker at vi har bruk for den ytre sida her i forhold til bekymringene våre. Tenk for eksempel når Jesus gjør brød av nok til 5000 foruten kvinner og barn. Kanskje har det vært 10, 12, 15.000 der, en stor folkemengde. Og så var det 2 fisker og 5 brød. Og så gjorde Jesus det til nok mat for alle sammen, og det ble 12 kurver igjen etterpå. Tenk for et vern det er i forhold til timelige bekymringer.
Da kan jeg altså se det at i det ytre så er Jesus mektig til å gjøre det. Han er akkurat den samme i dag som den gang. Så når vi står overfor bekymringer i det timelige liv, ja, da skal vi ta fram nettopp disse Jesu under og tegn, og så skal vi se hvem han er, og vi skal ikke glemme at han er akkurat den samme i dag. Og så skal vi få tro til han, at han kan gjøre under og gripe inn på måter som vi aldri kan kalkulere oss fram til på forhånd. Og så skal vi hvile på det. Det er et stort, stort vern imot bekymringene, på den ene eller den andre måten. Så vi skal ikke kaste vrak på den ytre siden sånn ved disse tegn og under. Og når disiplene for eksempel hadde slitet å fiske hele natta og ikke fått fisk på den siden av båten og kastet garna der, ja, så hadde Jesus fisk på andre siden av båten. Han er akkurat slik i dag også. Ingen forandring. Og disse biblene trenger vi imot bekymringer og forskjellige ting som kommer opp for oss i menneskelivet. Nå skal vi bruke det Guds ord aktivt i forhold til sånne ting også. Og hvile i hans allmakt. Og vi skal ikke bli skuffet. Vi skal ikke bli skuffet. Men vi venter så lite av han. At derfor så er det så mange ganger at ikke vi blir klar over når han gir oss bønnesvar på de områdene. Vi venter så lite av han. Men så er det den indre siden ved disse undrende tegnene. Og vi må si det at det var voldsomt at det ble nok mat til 10-15 000 mennesker av det lille. Men det er mye større å få spise av livets brød. For da sier Jesus, da skal du aldri i evighet hungre og tørste. Det er mye større. Og det som vi var vitne til her også, dette med at Jesus han har makt over liv og død, det skal vi tenke på i det ytre. Vi skal være klar over det at Jesus har all makt over liv og død. Vi lever ikke en dag lenger enn vi skal, og vi lever ikke en dag kortere enn vi skal. Han har talt dagene. Han har all makt over liv og død. Det skal også være noe som skal hjelpe oss imot bekymringene, og imot det er så mange hvorfor vi kan komme opp med, og så mange om og men, så videre. Men vi skal vite det er en som har makt over liv og død. Og vi skal hvile i han, og at hans plan, den er god. Men så er det en indre side ved det her. Og det er nettopp dette, at det er så mye større dette å få stå opp til evig liv. Enn det å våkne opp og få noen ekstra år her på jord. Det er så mye større å stå opp til evig liv. Det er så mye større egentlig at det er en som skal rope alle mennesker opp av gravene en dag. Martha, hun møtte jo Jesus utenfor Betania. Og når Jesus taler til henne om at din bror skal oppstå, så får vi vite litt hva Martha tenker, hva hun tror på. Og da sier hun det, sånn som vi leste i vers 24. Martha sier til ham, «Jeg vet han skal oppstå i oppstandelsen på den siste dag.» Så det var altså noe som hun levde i, dette med oppstandelsen på den siste dag.
Og hun levde da i og på en måte hadde det med seg, det som for eksempel profeten Daniel hadde profetert i Daniel 12:2. Og de mange som sover i jordens mull skal våkne opp, noen til evig liv, noen til skam og evig avsky. Da skal de forstandige skinne som himmelvelvingen skinner, og de som har ført mange til rettferdighet skal skinne som stjernene, evig og alltid. Så hun levde i det, hadde det med seg. Og bare tenke på det, livet får en annen, livet får et mye større perspektiv. Når jeg tenker på det, og har med meg det i hverdagen, at det kommer en dag da den som sitter ved siden av meg på møte, eller den som jeg arbeider sammen med, eller naboen min, og jeg selv, hvis ikke Jesus har kommet igjen før, så skal jeg ropes opp av graven, eller opp fra havet, eller hvor jeg endte mine dager, og skal ropes opp. Og de mange som sover i jordens mull skal våkne opp. Og de skal våkne opp noen til evig liv, og noen til skam og evig avsky. Da blir livet her på jorda, det får en mye, mye dypere mening å leve. Jesus hadde jo sagt det tidligere i Johannes evangeliet. Undre dere ikke over dette, Johannes 5:28. Undre dere ikke over dette, for den time kommer, da alle de som er i gravene skal høre hans røst, og de skal komme ut, de som har gjort det gode, til livets oppstandelse, men de som har gjort det onde, til dommens oppstandelse. Den timen kommer, sier Jesus. Den timen kommer. Da både jeg og den som sitter ved siden av meg, og den jeg arbeider med, og den som bor i nabolaget, da han skal stå opp, for han skal høre Jesu røst, hun skal høre Jesu røst, og det er til livets oppstandelse, eller til dommens oppstandelse. Den timen kommer. Den timen kommer. Så Martha, hun regna med det. Og jeg tenkte, måtte tenke på det her sånn at ofte når vi leser denne beretningen her, så tenker vi at Martha på en måte er litt på siden av det riktige her, eller at hun forstår ikke hva Jesus mener, for Jesus snakker jo om at hennes bror skal stå opp. Ja, jeg vet han skal stå opp i oppstandelsen på den siste dag, sier Martha. Ja, men det er ikke så feil det. Å faktisk ha siktemålet sitt der fremme. Det er ikke så feil det. Nå hadde Jesus en annen plan her i denne konkrete situasjonen. Men tenk om vi også kunne hatt siktemålet vårt der fremme. Det er mange ting i livet som ville fortone seg annerledes om det var siktemålet. Både for vår egen del, vårt eget liv, men også for dem vi lever sammen med. Den timen kommer. De mange som sover i jordens mull skal våkne opp. Den timen kommer. Og det er snakk om evig, noen til evig liv, noen til skam og evig avsky. Og så senker det seg et veldig alvor over å leve.
Når Jesus han har sagt din bror skal oppstå, og da er jeg viss på at han taler om at han skal vekke opp Lazarus. Men det er litt underlig, synes jeg, at han, etter at Martha har nevnt på dette at ja, jeg vet han skal oppstå i oppstandelsen på den siste dag, så sier Jesus med en gang, Jesus sa til henne, jeg er oppstandelsen og livet. Den som tror på meg skal leve om han enn dør. Din bror skal oppstå. Ja, jeg vet han skal oppstå på den siste dag. Og så kommer Jesus. Jeg er oppstandelsen og livet. Den som tror på meg. Det er mulig at det er å dra denne teksten langt. Når han sier, Jesus sier til en, din bror skal oppstå. Men da vil jeg si det, om ikke det er det den teksten sier, så minner det meg i hvert fall om en annen Bibels sannhet. Din bror skal oppstå. Det er bare nå 14 dager, eller så jeg har ikke fint telt på dagene, til Jesus skal stå opp igjen. Det er veldig kort tid. Like etter det som skjer, her kommer jo at han blir salvet i Betania, sånn som Johannes han beskriver det her litt tidligere, at det var den Maria som salvet og fødte han til Jesus. Det kommer litt etterpå. Og så kommer Jesu lidelse, og langfredag og Golgata, og at han hviler i graven, og så kommer oppstandelsens dag. Din bror skal oppstå. Og han, det står at det er ikke bare at han gir oppstandelse og liv, men han sier, jeg er. På gresk er jo det ego eimi, og det tilsvarer det på, som på hebraisk er JHVH, altså Guds navn. Jeg er. Så Gud, oppstandelsen og livet. Der jeg vet at han skal oppstå på den siste dag. Ja, men Gud er oppstandelsen og livet. Og din bror skal oppstå. Ja, hvem er det som er oppstandelsen og livet? Er det bare Gud? Nei. Jesus sier det på oppstandelsens dag. Han sier at, gå til mine brødre og si til dem, jeg farer opp til min far og deres far, til min Gud og deres Gud. Gå til mine brødre. Din bror skal oppstå. Oppstandelsen og livet. Tenk det at oppstandelsen og livet er vår bror. Det betyr at oppstandelsen, han som er oppstandelsen og livet, han er vår stedfortreder. Det er han som har byttet plass med oss. Vår bror. Den som tror på meg, skal leve om han enn dør. For Jesus er oppstandelsen og livet, vår bror ifra himmelen, vår stedfortreder, han som har blitt menneske i vårt sted og lidd den død. Det å smake dette og bli skilt ifra Gud, død. Han, denne bror, han er oppstandelsen og livet. Og husker du at vi leste fra Daniels bok om noen til livets oppstandelse, stod det. Noen skal stå opp til livets oppstandelse. Eller i tidligere i Johannes evangeliet, til livets oppstandelse. Jesus sier,
jeg er oppstandelsen og livet. Så livets oppstandelse, det er en person det. Det er vår bror det. Han som er oppstandelsen og livet. Bibelen uttrykker seg på en sånn måte at det er egentlig vanskelig å få forkynt det. For at vi snakker ikke på den måten. Vi sier at, at han gir, eller at han fører til, eller at han... Men Bibelen sier at han er oppstandelsen og livet. Ja, hvem er det? Jo, det er Gud. Ja, men det er ikke bare Gud. Men det er vår stedfortreder også, han som er sant menneske. Det er han som er oppstandelsen og livet. Så ser du det at den som tror på han, den som får være i han, den er i oppstandelsen og livet. Og på den dag hvor vi skal stå opp og få nye legemer, så står en opp i ham. I livet. Den som tror på meg, på oppstandelsen og livet, på vår bror, han skal leve om han enn dør. Ja, om kroppen dør og blir lagt i grav, så er han like fullt i han, i oppstandelsen og livet. Om kroppen dør og blir lagt i grav, så er han likevel hjemme hos Herren, i han, i oppstandelsen og livet, og skal få stå opp igjen i han, ut av han. Og det er så velsignet godt å se at også dette med oppstandelsen, dette med livets oppstandelse, det er så helt og fullt knyttet til han. Det er han det kommer an på. Det er han som er livet, det er han som er oppstandelsen. Og så er det den som får klynge seg til han, som tror på meg, som det står, skal få oppstå i han. Og den som er i han, den som tror på han, den er i oppstandelsen og livet hele tiden. Og han er levende for Gud, også om kroppen dør legemlig og legges i grav. Abraham og Isak og Jakob, sier Jesus, de er gått bort for lenge siden. Men Gud, han som ikke er de dødes Gud, men som er de levendes Gud, han benevner seg selv fortsatt som Abrahams, Isaks og Jakobs Gud. For de lever for Gud, de. De lever for Gud. De lever i oppstandelsen og livet. Der er de. De er fullt og helt omsluttet av han. Som er det. Og Gud er deres Gud. Han er de levendes Gud. Gud er deres Gud. Alle de som har sovnet inn. Tror på han. Og så lever de for Gud. Selv om de er borte fra legeme. Og den dagen de skal få tilbake sitt legeme, det nye legeme som passer for den nye himmel og nye jord. Da skal de stå opp i han. Og så skal de skal bli ham lik, står det. De skal slå ut i full blomst det de har i han. Han er oppstandelsen og livet. Din bror skal oppstå. Så var det veldig stort, det må ha vært veldig stort for Martha og Maria å få Lazarus tilbake igjen. Og det må ha vært uhyre merkelig at han kommer ut av grava der. Og Jesus, de må ha stått helt lamslått der, for Jesus må si til dem at de må løse opp alle disse linklærne som de hadde surret han inn i, sånn at han kunne bevege seg fritt. Det måtte være veldig merkelig å komme tilbake til huset, og at Lazarus satte seg til bords, og at de spiste igjen. Ja, det måtte være... Det er ikke til å beskrive.
Men jeg tror at nettopp den hendelsen der som er vanskelig å beskrive med ord, egentlig så beskriver det det uutsigelige i nettopp det at vi har en annen bror som har stått opp og som lever. At vi har Kristus, den andre personen i Gud, som vår oppstandende bror, og han lever. Jeg var død, sier han, og se, jeg er levende i all evighet. Lazarus, han måtte i grav igjen, han, etter noen år. Men denne vår bror fra himmelen, han skal aldri i grav igjen. Han som er oppstandelsen og livet, han skal aldri i grav igjen. Han skal leve i all evighet. Og det er vårt håp. Det er vårt håp, han, som lever i all evighet. Han som har sonet alle våre synder, og som har lidd døden under Guds vrede for oss. Og som har stått opp igjen, ferdig med våre synder. Stått opp igjen. Guds vrede, den er helt stillet, den er helt lagt seg. Rettferdigheten har skjedd fyldest. Det er ikke noe igjen å straffe, det er ikke noe igjen å fordømme. Og så står Jesus opp, og det er fullt Guds velbehag over han. Og så er det han vi skal få lov å tro på å være i. Og så får vi motta akkurat det samme fra himmelen som han får. En forsonet av Gud. En Gud som ser med velbehag. Og som fryder seg. Og om en dør legemlig, så skal han likevel leve. Leve i han. Leve for Gud. Aldri i evighet dø. Nei, for oppstandelsen og livet, han dør aldri. Han kommer til å leve. Og så står det en annen plass i Johannes evangeliet. Jeg lever, og dere skal leve, står det. Så vårt liv for Gud, det avhenger av at han lever. Og så han sier, jeg lever i all evighet, og dere skal leve. Så det måtte være veldig merkelig og utrolig stort å få Lazarus tilbake igjen. Men den himmelske bror, Lazarus, han er forbildet på han, tror jeg. Han som står opp og aldri skal dø igjen. Og hver den som tror på meg skal aldri i evighet dø. Tror du dette? For Martha høre. Og når jeg står overfor sånne ord, kjenner jeg det ofte som et krav. Tror du dette? Og så er det så vanskelig å se at her kommer nettopp ord, og så gi meg det. Her blir jo ordet gitt oss om oppstandelsen og livet. Den som tror på meg skal leve om han enn dør. Her blir dette ordet gitt oss, og vi skal få ta det imot om igjen og om igjen. Og Gud gir det på mange plasser i skriften, ord om dette er. Det er nettopp for han vil legge det ordet inn i hjertene våre. Ikke for at vi skal ta oss sammen og så få til det og tro dette, men vi skal få lov å høre det. For la det synke ned i hjertet, for å høre det om igjen og om igjen. Og så skaper det tro. Jeg kan ikke forklare hvordan Lazarus kunne høre. For ørene og trommehinnene og alt som hadde med hørselen å gjøre, var jo også ødelagt der han lå i grava. Så jeg kan ikke forklare hvordan han kunne høre, hvordan han kunne bli satt i bevegelse av dette Jesu ord som nådde han.
Sånn kan ikke vi heller forklare egentlig dette med Jesu ord som når oss. Men vi skal bare få lov å høre det når vi hører at han roper, kom ut. For det gjør egentlig Jesus når han rekker oss ordet sitt. Når han rekker ordet til oss, det er ikke noe med en forventning om at det skal være noe på forhånd. Litt grann liv. Litt grann reaksjon. Når han rekker oss dette ordet, han rekker dette ordet til døde. Og jeg skal bare få lov å høre, når jeg hører at han roper, kom ut. Når jeg hører at han roper at han er liv og oppstandelse for de døde. Og at det som død skal få lov å ta med tilflukt til han og få være i han. Ja, da skal jeg bare høre dette ordet. Og så skaper det hva det nevner. Og så skal Jesus sørge for resten han. Akkurat som han måtte si til dem som sto utenfor grava der, at det løs han. Dere må hjelpe han løs. Jesus sørger for resten han. Men når vi hører at han roper, så la oss ikke avvise dette ropet. Men la oss høre. For Jesus roper i dag også. Jeg skal avslutte med, vi startet jo med denne bønnen som Martha og Maria ba. Herre, se han som du elsker er syk, sa de til Jesus. Han som du elsker er syk. Og det var nok med et sterkt håp om at det skulle hjelpe å rope til Jesus. Bare si at Lazarus var syk, så visste nok Jesus råd. Men så gikk det så annerledes her, og antagelig så har nok Lazarus dødd han, for det er en godt stykke fra der, fra Betania og ut der Jesus var og virka. Så antagelig så har Lazarus dødd han før dette budet nådde ut til Jesus. Og det står at han hadde ligget 4 dager i graven når Jesus endelig kommer. Da ser jo situasjonen mye verre ut. Det så bedre ut når de kunne be, Herre, han som du elsker er syk. Men nå ligger han i grava, og det har han gjort i 4 dager. Så kommer Jesus med spørsmål til dem. Jeg kan ikke komme inn på det nå, men jeg synes det er veldig godt å se hvordan Jesus er sant menneske i forbindelse med hvordan han reagerer i forhold til sorg og de tingene der. Det er sant menneske. Og det har vært godt for meg å tenke på at Jesus, han er sann Gud og sant menneske nå også. Så Jesus er ikke sånn at han på en måte forretningsmessig ser hvordan vi har det og liksom bare finner en god løsning uten at det berører han. Men han er sann Gud og sant menneske. Så derfor så kan du, når du kommer hjem, se litt på det, hvordan Jesus reagerer her. Men så kommer, han blir opprørt i sin ånd og rystet, står det i vers 33, og så sier Jesus i vers 34, hvor har dere lagt ham? Ja, men visste ikke Jesus det da? Jo, det tror jeg Jesus visste meget godt. Men han spør likevel, hvor har dere lagt han? Og nå er situasjonen mye, mye verre enn da de sendte et bønnerop til han første gangen. Så spør Jesus dem, hvor har dere lagt han? De sier til ham, Herre, kom og se. Her tror jeg vi lærer å be.
Herre, kom og se. Så kan det være ting som vi har bedt om, og så ser det ut at det har bare skjedd det motsatte av det vi ba om. Og da skal vi få lov å spørre Jesus oss igjen. Hva er det som er den store nøden? Hva er det som trykker det? Hva er det som på en måte knuger det? Og som tar ifra deg all frimodigheten? Og så kan han si sånn som de sa her, Herre, kom og se. Når det står da i vers 35 at Jesus gråt, og det ser ut at de beveget seg da imot gravplassen. Når de kommer fram til gravplassen der, så sier de, har sagt også, Herre, kom og se. Så når de kommer fram til gravplassen, så sier Jesus at det tar steinen bort. Men da reagerer Martha. Det må du ikke gjøre, Jesus. Det er ikke for det som er innenfor der. Det er ikke til å se. Han stinker allerede. Ligger der i 4 dager. Men da sier Jesus til Martha, sa jeg deg ikke at dersom du tror, skal du se Guds herlighet? Så skal du få lov å be slik, Herre, kom og se. Og så lukke opp, når Jesus ber deg om å lukke opp det du ikke vil lukke opp. Som du synes ikke er passende, lukke opp. Men gjør det. Sa jeg deg ikke at dersom du tror, skal du få se Guds herlighet? De tok da steinen bort. Så er det sånn for oss mange ganger at vi tror at vi taper når vi tar bort steinen. Vi tror at nå rakner alt. Men det er ikke det som skjer. Ja, det kan, vårt rakner. Men det er Jesus som får slippe til i nøden. Og da får vi se Guds herlighet. Selv om nøden er på en måte total. Eller om det ser ut for oss som at det er alt for sent. Så får Jesus slippe til i nøden, og så da får vi se Guds herlighet. Og det går ikke an å kalkulere seg til det på forhånd. Guds herlighet. Da blir det til velsignelse for alle rundt. Og så får Jesus lov å rope inn i nøden. Og det er velsignet stort at du skal slippe å ordne opp i nøden selv, egentlig. Liksom få skikk på nøden, eller få... Men jeg skal få lov å la Jesus rope inn i nøden. Slippe Guds ord inn i nøden. Herre, kom og se. Så om vi kunne få lov å bruke disse ordene i bønnelivet hver for oss. Herre, han som du elsker er syk. Og dette her, Herre,
kom og se. Så skal vi få lov å ha stor forventning til Jesus. Kjære Jesus, vi takker deg for ditt ord, som kommer oss til hjelp i all slags nød. Jeg takker Jesus for at ikke du rygger unna selv overfor det som er stygt og heslig, og som ikke vi vil andre skal vite. Så ber vi Jesus at du får stelle med hver og en av oss. Og jeg takker deg, Jesus, for at du er akkurat den samme i dag som du alltid har vært, og som du alltid kommer til å bli. Takk, Jesus, at vi får lov å tro på deg, oppstandelsen og livet. At vi skal få lov å være forenet med deg og få leve i deg. Så ber vi deg, Jesus, om du kunne velsigne ordet for oss, og så videre denne uka. Amen. Kom snart, Immanuel, og fri ditt fangne Israel. I främmed land vi sørger her, til selv du kommer, konge kjær. Å fryd, Immanuel, komme skal til sitt Israel. Kom snart, du Isais rotskudd fri, ditt folk fra Satans tyranni. Ja, frels fra helvets dype nöd, i salig seier over död. Å fryd, Immanuel, komme skall till sitt Israel. Kom snart, du soloppgang fra Gud, gled øye med ditt purpurskrud. I mørke natten skyer spred, jag döden skygger langt avsted. Å fryd, Immanuel, komme skall till sitt Israel. Kom snart, du Davids nøkkel frem, lukk døren opp til gledens hjem. Gjør himmelstien fast og god, stäng helved veien for vår fot. Å fryd, Immanuel, komme skall till sitt Israel.